Sitt. Hvem. Hus. Ryddist. Mine. Kjeks. Er. Søtest. Dette er den verste. Dette. Verste. Den. Sjokolade. Hennes. Er. Søtest. Vegetarianeren. Vegetarianeren. Spiser. Mat. Uten. Kjøtt eller fisk. Barn. Dette er den verste genseren min. Hvorfor spiser vegetarianeren? Ja, kakene dine er søtere. Kakene. Søtere. Hvem sin bursdag? Hvem? Bursdag. Det. En vegetarianer. En vegetarianer. Spiser. Kjøtt.